I denne filmen skal vi se litt nærmere på hvordan man kan bruke bidragsmetoden til å beregne prisen på et produkt. Vi har fått følgende informasjon. En bedrift selger et produkt for 3900 kroner uten merverdiavgift. Inntakskosten er 1300 kroner, også uten merverdiavgift, og merverdiavgiften er 25%. Så regner man med at de faste kostnadene er 200 000, de skal komme litt tilbake til. Men vi begynner med å finne dekningsbidraget i kroner og prosent. Dekningsbidraget i kroner, det er differensen mellom de direkte kostnadene og salgsprisen uten merverdiavgift. Vi vet at de direkte kostnadene for dette produktet er 1300 kroner. Og vi vet at salgsprisen uten merverdiavgift er 3900. Da må vi finne differensen mellom 3900 og 1300, og da tar man 3900 minus 1300. Så skal vi finne dekningsbidraget i prosent. Da må vi ta dekningsbidraget i kroner, som er 2600, ganger med 100, og dele på de direkte kostnadene, for at dekningsbidraget i prosent blir 200%. Så skal vi finne utsalgsprisen. Vi vet at de direkte kostnadene er 1300, vi vet at dekningsbidraget er 2600, og vi vet at salgspris uten merverdiavgift er 1300 pluss 2600, altså 3900 kroner. Vi vet også at dekningsbidraget er 200%. Så står det i oppgaven at merverdiavgiften er 25%. Da må vi finne ut hvor mye er 25% av 3900. Så da tar vi 3900, som vanlig så bare ganger jeg med vekstfaktoren, som er 0,25, og får 975. Utsalgsprisen blir da 3900 pluss 975, så altså en utsalgspris på 4875 kroner. Så skal vi finne hvor stort er det totale dekningsbidraget når de selger 500 enheter av dette produktet. Vi har beregnet at dekningsbidrag per enhet, det gjorde vi jo her oppe, er 2600 kroner. Så skal vi selge 500 enheter. Da tar vi rett og slett 2600 ganger 500. Og får 1 300 000 kroner. Så skal vi beregne fortjenesten når de selger 500. Altså hvor mye tjener de på å selge 500 enheter. Og da vet vi at dekningsbidraget består egentlig av to ting. Dekningsbidraget består av fortjeneste og av faste kostnader. Når vi vet de faste kostnadene, så kan vi trekke de ut av dekningsbidraget og finne fortjenesten. Det totale dekningsbidraget, 1 300 000 kroner. De faste kostnadene, 200 000 kroner. Og fortjenesten blir da 1 300 000 minus 200 000 kroner, altså 1,1 million. Til slutt så har jeg lyst til å finne fortjenesten i prosent. Og da må vi på en måte hoppe fra bidragsmetoden til selvkostmetoden. Og jeg tenker at vi skal regne fortjenesten i prosent av én enhet. Vi vet at de direkte kostnadene, de er 1300 kroner. Det koster altså 1300 kroner å kjøpe inn hele varepart, eller et produkt. Så vet vi at faste kostnader og indirekte kostnader, det er det samme. Hvis man da tar de faste kostnadene, som var 200 000 for 500 enheter, og deler på 500, så får vi indirekte kostnader per produkt. Og hvis vi da legger sammen direkte og indirekte kostnader, så får vi selvkost. Vi har to desimaler som vanlig. Så vet vi at fortjenesten for 500 enheter er
1.100.000 kroner. Og så må vi dele på 500 enheter for å finne for en enhet. Her kunne man gjort motsatt, og så ganget de direkte kostnadene opp med 500 i stedet for å dele de indirekte og fortjenesten på 500. Det hadde gitt samme resultat. Så får vi da at fortjenesten 2.200 kroner per produkt. Så kan man da ta selvkost, som 1.700, og legge til fortjenesten 2.200, så får man salgsprisen uten merverdiavgift. For å finne fortjenesten i prosent, så må man ta fortjenesten i kroner, 2.200, ganger 100, og dele på selvkost. Det derfor vi må gå veien via selvkostkalkylen for å finne fortjenesten i prosent. Og får da at fortjenesten i prosent 129,41%. Så med litt ekstra regning så kan man bruke dekningsbidragskalkylen til å beregne prisen, og så kan man da gå via selvkostmetoden for å finne fortjenesten i kroner og prosent.